Jeg heter Morten Bjerknes. Jeg er daglig leder og eier av firmaet her, Morten Bjerknes AS. Det firmaet har vi hatt siden 2009, tømmeravvirkning da, her i, ja, stort sett her i Notodden og Kongsberg-området. Jeg har gått på Norges landbruksskole og studert skaubruk der. Ikke hos Akrena før det. Fire maskiner, men to leies ut, så dem har jeg ikke noe med den daglige driften av. Og så har vi de to maskinerne her i drift, som vi kjører fra AT-skog med. 25 000 kubikk per år, tenker jeg. Hei, Kenneth Esaiassen, 28 år, jobber for Morten Bjerknes AS. Gjort det de siste fire årene. Og så sammen har jeg 11 år snart i skaven. De to-tre første årene kjørte jeg lastbærer, så 7-8 siste har jeg kjørt hogstmaskin. Ja, jeg tror Tom Rustan, firma til Morten Bjerknes. Er 42 år og kommer fra Lampeland. Jeg startet å kjøre lastbærer i 1988. Det er blant annet at jeg har kjørt lastebil i mange år. Blant annet trekkvogn i firmaet her. Timbjerg 240 med 70 cm brede hjul. Store hjul og som gir god stabilitet, og den kan vi kjøre markberedning med. Har et Leno-aggregat, et sånt toraders aggregat som henger bak der og kan markberede for naturlig foryngelse på furumark.